sånn 130. Jeg var på meg. Takk. Der, ja. Takk skal du ha. Faen, ass. Ta den jævla her, den er åpnet, ass. Fy faen, jeg jager han der, ass. Herregud. Før du løpte den en time? Ja, han er her. Ja, han er på deg der, da. 105. Kommer. Han er her oppe. Oi, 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 oi. Good shit. Good finish. Good finish. Oi, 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 oi. Faen, jeg blir helt sliten, ja, så blir jeg helt sliten.